Okej, alle sammen. Hallo, badu. Ok, det der var rart. Velkommen, skal dere være, til en helt ny video. Nå står jeg på kjøkkenet og tar vitaminbjørn av alle ting. Klokka er 8, det er fredag morgen. I dag så sto jeg opp litt over 6. Også et problem jeg har for tida, det er at jeg er et A-menneske. Jeg elsker å stå opp tidlig. Men jeg er også et nattmenneske som hater å legge meg. Så jeg driver å legge meg som klokka 2 om natta, og så står jeg opp 6. Det er ikke bra. Så jeg er veldig trøtt, men hei og hopp, it's a brand new day, and we are ready. Og så ikke kan gjøres en gang da, om jeg har dårlig tid. Yes! Som alltid så har jeg selvfølgelig det. Jeg skal nå dra på Storosenteret, så skal jeg levere en bok. Den boka her, det var et fag som jeg hadde i fjor. Jeg solgte den på Finn, så jeg skal treffe en jente der. Og ja, det er ikke lenge til vi skal møtes i det hele tatt. Og i dag så er det også regn ut. Det er skikkelig sånn pissregn, og jeg har ikke regnjakke. Så hvordan skal jeg gjøre det her? Ja, jeg tror rett og slett jeg må... Heia, ta på meg ulljakke, og så tar jeg på meg kåp utenpå, fordi jeg tror det er det nærmeste jeg kommer regnjakke i dag. Sånn, da var vi klar. Nei, jeg var med meg kort. Og nå vet jeg ikke hvor bankkortet mitt er. It's about damn time, in a minute. Der ja. Bankkort. Airpods. Hvor er jeg lagt den da? Airpods i, viktig. Sånn, og så har jeg med meg meg selv, boka jeg skal selv, husnøkkel. Jeg har kort tid. Sorry, det har vært en super klønatt start på en vlogg, men det var en ting jeg glemte, nå husker jeg ikke hva. Jo, den poses den boka, så den ikke blir ødelagt. Det hadde vært litt dumt. Så må jeg slå av TV-en. Sånn, ok, da er denne jenten klar. Ok, dere. Her er dagens innkjøp. Det regner så sjukt masse i Oslo i dag. Så jeg kjøper en paraply. Jeg har faktisk bodd her nå i ett år uten å ha paraply. Så i dag var det på tide å gå til innkjøp av det. 70 kroner på Nille. Og gikk da for den her i rosa. Because why not? Nå er jeg kommet til Grünerløkka faktisk. Fordi nå så skal jeg til frisøren. Og jeg skal faktisk gjøre en litt endring i dag, tror jeg. Så bare heng med. Ok, dere. Da er jeg kommet hjem fra frisøren. Og så her har vi mitt nye hår. Altså, jeg vet ikke om dere ser forskjell engang. Jeg håper dere gjør det, for det var drittdyrt. Men jeg har i hvert fall klippet litt, og så har jeg gått for en litt mørkere farge. Litt mer sånn naturlig blond enn sånn gul knæsj blond som jeg hadde før. Så jeg bare please si at dere ser forskjell på at dette var dyrt med stor D. Jeg er hvertfall fornøyd sånn, ish, tror jeg. Ganske. Så jeg kom inn døra i leiligheten min her nå for ikke så lenge siden. Jeg hoppet rett i kosebukset. Og nå er planen at jeg skal lage meg middag. Jeg skal lage pasta, selvfølgelig. Det er pasta og taco i dette huset. Så i dag går vi på pasta. Jeg fikk liksom spist fredagstacoen i går. Da var jeg på besøk hos søskenbarnet mitt med broren min. Og det var dritgodt, men da går det bra å droppe taco fredag i dag for pasta fredag. Så Jesus har laget pasta for 3 dager siden, tror jeg, og da smakte halloumi for første gang, og det var dritgodt, så det skal jeg også ha med i dag. Det er en type ost som man steker og som ikke smelter, som er et veldig godt alternativ til kjøtt. Så er jeg langt ifra vegetarianer eller noe sånt, men det er et veldig godt tips hvis dere bare vil prøve noe nytt, så smak halloumi. Det er sikkert mange som har smakt det fra før, men sikkert noen som henger like mye bakpå som meg. Så det er et tips som jeg skal lage den velkjente TikTok Gigi Hadid vodka-pastaen. Den er så god og så super enkel å lage. Så yes, i kveld så har jeg en date med meg selv. Altså, jeg skal kose meg med serie, TV, det som er bra på TV om dagen. Pasta, ikke minst. Godteri. Altså, wow. Ok, alle sammen. Det har gått ganske lang stund siden vi snakket sist. Helt ærlig så husker jeg ikke helt hvor vi avsluttet. Altså jeg tror jeg stod på kjøkkenet og snakket med at jeg skulle ha en sykt rolig fredagskveld. Jeg sluttet å klippe litt brått. Jeg vet ikke om kamera gikk på lading eller om minnekortet ble fullt eller det var i hvert fall et eller annet som skjedde. Men i hvert fall sekunder etter jeg sluttet av vlogg så ringte en kompis av meg og lurte på om jeg ble med ut. Så min rolig fredagskveld som skulle være på sofaen med pasta og bare kos ble altså det at jeg dro ut på byen. Så det ble litt bra avslutning. Dagen etter så dro jeg til bestemor og
bestefar. Og der var også mamma og pappa. Det var super koselig. Jeg hadde liksom bare 24 timer med familien. Traff både onkel, tante, søskenbarn, mamma og pappa, bestemor og bestefar. Ja, og bare nøyt skikkelig familie. Jeg tror jeg filmet et par klipp som jeg kan legge inn over her nå, sånn at dere ser. Så jeg var der fra lørdag til søndag, og i dag så er det torsdag faktisk blitt. Og jeg har ikke vlogget noe denne uka her, for at som dere kanskje hører på stemmen min, så har jeg vært syk. Eller jeg er faktisk litt syk. Begynte å kjenne det søndag kveld, og våkna opp mandag morgen, og var ganske dårlig, så da lå jeg bare på senga hele dagen. Og nå begynner formen min litt sånn sakte, men sikkert å komme seg av. Så jeg tenkte det var på tide å gjenoppta den bloggen her. Jeg husker ikke helt om jeg viste ikke hvordan håret mitt ble. Jeg gjorde egentlig det. Men altså, her ser dere i hvert fall i baderomslys. Og så plutselig forteller jeg meg under, ser dere forskjell? For jeg ser litt forskjell, men samtidig ikke så forskjell. Og jeg tror, som jeg sa, så var det sykt dyrt. Jeg betalte seriøst 3008, så yeah, det var dyrt! Da har jeg funnet hårfarge som er litt mer lik min naturlige hårfarge. Og ja, ble jo da 4000 kroner fattigere på veien. Nå står jeg på badet, og som dere ser så sminker jeg meg litt. Og så en liten sånn kvise-update, det kan vi ta nå. Fordi at jeg fortalte dere jo at jeg begynte på antibiotika mot kvisa. Tusen takk til alle som delte sin historie. Jeg har fått så mange tilbakemeldinger, det har vært så gøy å lese deres erfaringer. Men jo, som dere har hørt seg, så er jo ikke situasjonen så mye bedre, og det er fordi jeg slutta på antibiotika. Altså, jeg klarte å gå på det i sånn en uke, men greia med meg er at jeg får ikke til å ta tabletter. Jeg er helt elendig, altså jeg har aldri fått det til. Jeg lurer seriøst på om jeg får en sykdom, da kommer jeg til å slite, for jeg klarer ikke å ta tabletter. Men da fant det slett ut at det å svelge en tablett hver dag, det tok seriøst en halvtime hver dag. Og da sto og liksom kvia meg, og vet du søren hva som er greia, det er jo sikkert en psykisk sperre, for man svelger jo mat som er større enn en pille, men jeg bare fikk ikke til å svelge det. Så jeg faktisk slutta på antibiotika-pillene mine, og jeg tør ikke å si fra til legen en gang. Litt ironisk at jeg tør å si det her på YouTube til alle, men jeg synes det er litt flaut å bare ringe han og være sånn, hei, du, dere pillene jeg fikk, jeg får ikke til å ta dem, jeg. Men jeg må jo egentlig kanskje gjøre det etter hvert, men åh. Jeg synes det er litt flaut. Men ja, så da har dere i hvert fall update på det. Så bra gikk det, liksom. Veldig ikke tung jente. Jeg klarer ikke å ta piller engang. Jeg er faktisk sånn litt mer seriøst, og det har vært faktisk litt lei meg. Og følt meg ganske mislykket. Altså, jeg ikke får til å gå på en antibiotikakur engang. Da har jeg vært sånn, hva er det jeg får til da? Ja, det er jo egentlig ganske dritt når jeg tenker om, men sånn er det. Så jeg står bare på baden og sminker meg. Drikker også kakao, som er veldig godt for halsen. Og veldig snart så skal jeg dra på skolen for å jobbe litt med fag. Jeg har en eksamen den 10. oktober faktisk allerede, så ja, klokka er tikker, tiden går. Jeg skal møte Hedda Anette rundt klokka 11. Nå er klokka 10:45, så jeg har egentlig ganske dårlig tid som vanlig. Nå ble det oransje i ansiktet. Sånn. Og det er ikke det går med den der i dag. Det her får være dagens look. Så nå tenkte jeg egentlig bare skulle lage meg litt lunsj. Altså i går så hadde jeg med en sykt god lunsj på skolen, så jeg tror jeg bare skal kopiere den og lage akkurat det samme. Bruker Funkygyn rundstykke, og så tar jeg på to sekk pesto, litt fersk mozzarella. Det er så sykt godt. Jeg kunne også spist fersk mozzarella, så ble jeg liksom bare tatt et bit, hvis dere skjønner, en bit. Tomat og litt salat. Det blir veldig smell, oi. Veldig godt, hva jeg prøvde å si. Det er så viktig å ha med seg god lunsj på skolen, sånn at man har liksom én ting å se frem til. Så det var dagens tips fra meg til deg. Jeg tror egentlig å si det sånn, nå skal jeg bare ordne mat, og så skal jeg, oi. Så skal jeg bare pakke skolebaggen min og dra, så jeg tror egentlig bare vi snakkes later. Vi skal sitte sånn 5 timer på skolen i dag, kanskje. Så, yeah. Dagens outfit. Svart. Svart bukse. Svart genser. Ok, nå må jeg begynne her. Nå kommer jeg for sent. Som alltid. Ok, dere. Da har jeg kommet hjem fra skolen, og som dere ser, så er jeg i sport i antrekk, om jeg skal si det selv. Og ja, altså som dere vet, så er jo ikke jeg helt i form. Men jeg tenkte jeg skulle gå ut en tur og høre på litt podcast. Og bare få meg litt frisk luft. Og så klokka er litt over 4, kanskje nærmere 4:30. Kom inn døra fra skolen for cirka et kvarter siden. Og min plan nå er egentlig bare å dra ut igjen, fordi jeg vil få meg litt frisk luft, mens den da er lys. Men altså, før det igjen, så tenkte jeg skulle vise dere noen nyheter fra I Can I Will. Nå har jeg selvfølgelig på meg full fit fra I Can I Will. Og til dere som har fulgt meg en stund, så vet dere at I Can I Will er altså min holy grail. Altså, jeg har kun treningsklær fra I Can I Will. Har nå jobbet sammen med dem i flere år, og er så glad og takknemlig over å si så godt merke jeg har lyst til å jobbe med meg. Så nå har jeg endelig en ny rabattkode, dere. Den er da LENA25. Gir dere 25% rabatt på nesten alt som I Can I Will har. Og den er da gyldig i en uke, og så i tillegg
legge den koden, så har jeg også en kode som står helt til desember faktisk, og den er da Lena20. Så hvis dere vil ha 25% rabatt, så er den koden gyldig i en uke, og så har jeg da som sagt Lena20 som varer helt til desember, som er sjukt artig. Så jeg synes antrekket jeg har på meg nå, det er mitt typiske joggeantrekk, og så her om dagen, det var ikke her om dagen, det var kanskje for sånn en og en halv uke siden, så kjørte jeg opp til Sognsvann faktisk og tok meg en joggetur. Det anbefaler jeg for så vidt alle som bor i Oslo gjør. Der var det dritfint, og en runde er 3 kilometer, så det er perfekt. Da kan man ta så mange runder man vil. Men i hvert fall, da hadde jeg på meg den fitten her også. Det var så fint. Altså, det var sol, det var så fint, og ikke minst, outfiten min var amazing. Så som dere ser, så er det her en vest. Den her er så, så fin. Pass og årstida vi er inne i nå helt perfekt når det kommer til jogging og turgåing. Og har veldig, veldig god kvalitet. Og under her nå så har jeg en sånn sporty, kul hettegenser. Står I can I will her og her. Liker detaljene veldig, veldig godt. Og så under har jeg selvfølgelig også sportsbøa fra I can I will. Altså den her liker jeg veldig, veldig godt. Jeg er veldig glad i hvite sportsbøa. Jeg synes det er veldig flatterende. Og den her er da fra Ribbed Seamers kolleksjonen og har en sånn her detalj på midten som er nice. Tightsen har sånn kamomønster. Superfin detalj, så yes, det er et skikkelig sånn go-to-joggeantrekk for høsten som vi er inn i nå. Neste har jeg vist dere, det er et blått set. Altså, se her! Den fargen her, den er helt, helt fantastisk. Og det her er jo da en del av I Can I Will sin Define Seamless kolleksjon. Det er en av de beste kolleksjonene som I Can I Will har. For de har også navnet til sier Ingen Søm, som jeg synes er så, så fint. Og så ja, produktene bare sitter som et skudd på kroppen. Og så nå har Define Seamless kommet med nye farger, altså nye høstfarger, og de er så fine. Her nå så har jeg på meg blå, som dere ser. Jeg synes det er en utrolig fin farge. De har også fått igjen en sånn mørk, helt nydelig grønn farge. Ulike sånne sipped gown. Så den her synes jeg er så, så fin. Så jeg synes det er bare et tips, dere må virkelig sjekke ut I Can I Will sin Seamless kolleksjon. Fordi, som sagt, det er en av mine favorittkolleksjoner. Og nå har det kommet så mange fine farger inn. Og så, wow! Jeg bare elsker det setet her. Jeg skal på hyttetur her faktisk, og da skal jeg ta med det setet her. Fordi det er bare 10 av 10 helt perfekt. Og her, dere, har vi enda et blått set. Og så er det åpenbart en greie for blå. Synes det er en superfin farge. Her ser dere et set fra Ribbed Seamless kolleksjon. Den shortsen her, den er helt rå. Som dere ser, så er den her sånn ribbed i stoffet. Og ja, altså ja, den bare sitter som et skudd. Og her er det også matchende topp til. Og så her har jeg en tights i samme kolleksjon. Den er helt lik, bare at den er lang. Og så er jo den her svart, som dere ser. Og det som er så kult, er den detaljen her. Og så bak på det bondet den har i livet, så er det faktisk en lomme. Der man kan putte telefonen sin. Og så jeg har en Pro Max-telefon. Og den har også plass inni her. Så det er jo genialt til hvis man skal springe, eller ja, bare trenger en plass å ha telefonen sin mens man trener. Så det er bare en veldig artig detalj som jeg vil fortelle dere. Og så den tighten her, den er min favoritt til hverdag. Altså, jeg elsker å bruke den her med en litt sånn stor, chunky strikkagenser og høye boots, og så den her bare er så komfortabel. Og ja, på en måte 2-1, den er like fin til trening som den er til hverdag. Så yes, det var det jeg skulle vise dere fra I Can I Will i dag. Nå tenkte jeg skulle gå tilbake til den turklæren, eller turklæren. Jeg hadde meg på starten av videoen og gå med en liten tur ut for å få litt frisk luft. Så må dere ikke glemme at rabattkoden min Lena25 gir dere 25% rabatt på alt som I Can I Will har den neste uka. Og så ellers så er koden min Lena20 aktiv helt til desember faktisk, og den gir dere da 20% på alle ordinære kjøp. Det så tenker jeg vi bare gjør sånn. Der! Tilbake i første outfit. Nå skal jeg rett og slett ta meg en liten tur ut, få litt frisk luft, høre på litt podcast kanskje. Ja, altså det blir digg når jeg er litt sånn forkjølet, så er jeg ikke så veldig ute til å trene, men da er det veldig godt å gå en tur. Så det er det som skjer nå. Ok, dere, så nå har vi hoppet litt igjen, og så i dag så er det mandag, altså dagen den videoen her postet. Som dere hører, så er jeg helt herpa i stemmen. Altså, jeg vet ikke hva som skjer, jeg begynner å bli frisk fra den forkjølelsen jeg hadde, men stemmen min, den er ikke bra. Yes, men altså siden sist vi snakket, så har det vært helg. Altså, jeg var litt kort inn på det, men på fredag så dro jeg på hyttetur. Jeg hadde egentlig planer om å vlogge masse der, men det ble liksom bare ikke sånn. Jeg hadde egentlig bare lyst til å ta det helt med ro, nytt tid med Hedda og Nette. Det var en dritkoselig helg. Altså, jeg filmet noen klipp, tror jeg. Jeg kan sette inn dem her, hvis du kunne se.
Så jeg så litt sånn kjapp oppsummering av helga. Altså, det var så hyggelig. Vi hadde bare venninnetid, spist sjukt masse god mat, drakk vin, gikk på tur, spilt masse spill. Altså, ja, det var bare en helt herlig helg på fjellet. Vi var på Uvdal, litt utenfor Geilo, i Uvdal, på Uvdal. Ja, i hvert fall på hytta til Hedda, og det var dritkoselig. Seriøst, jeg hadde verdens fineste helg. Ja, det var veldig, veldig digg. Og nå så er det mandag igjen. Det er en ny uke. Jeg håper jeg kan bruke uka her på å bli ordentlig frisk. Og så har jeg også en eksamen veldig snart, som jeg snakket om litt tidligere i videoen, som jeg er nødt til å bruke ganske mye tid på å forberede meg på. Og så har jeg også litt jobb og litt sånn bilgreier og ja, litt sånn som skjer i løpet av uka. Så jeg tror og håper det blir en fin uke. I dag så er det faktisk sol ut. Så det er sykt. Jeg skal veldig snart komme ned på skolen, for jeg skal ta et bilde med et sånn vervet utvalg som jeg er med i på skolen. Så jeg har egentlig bare sminket meg klar til det i dag. Hadde en ganske rolig morgen som var veldig digg. Altså, jeg elsker trege morgen. Men ja, jeg tror egentlig bare at jeg skal avslutte den vloggen her nå. Jeg tror den har blitt lang nok. Og som sagt, så har jeg ikke stemme, så jeg kan ikke fortsette den. Og så har jeg egentlig bare veldig lyst til å få videoen ut for dere i dag. Men jeg håper virkelig at dere likte videoen, og så jeg har litt sånn dårlig selvtillit, eller selvfølelse, eller jeg vet ikke helt forskjellen på det, men på sosiale medier om dagen, og så jeg føler liksom ikke at jeg er interessant nok, eller at jeg på en måte har nok å komme. Altså, det er ikke en så veldig god følelse. Altså, jeg har hatt den før også. Så håper den fasen går over snart, sånn at jeg kan bli litt mer aktiv på her på YouTube, og på Instagram og TikTok, og det går over snart. Så derfor så betyr det ekstra masse hvis du har sett helt hit og kommentere denne emojien her, så vet du at dere har sett helt hit. Altså, det betyr så sjukt masse for meg at folk fortsatt ser på meg. Så altså, for å bunne mitt hjerte, tusen, tusen takk for det. Det betyr helt sjukt masse for meg. Gjerne kom med ønsker. Vil dere jeg skal snakke om noe spesielt? Altså, whatever, DM-en min på Instagram, den er alltid åpen. Det er alltid så, så gøy å snakke med dere. Så jeg tror egentlig bare jeg skal avslutte nå. Nå må jeg spare litt på stemmen min. Husk at du er bra nok, akkurat som du er. Og så håper jeg du får en helt fantastisk uke denne uka her. Og så tror jeg vi snakker senere uka her også. Jeg kommer tilbake med en ny vlogg da. Og yes, altså, jeg er utrolig glad i dere. Jeg håper dere får verdens beste uke. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det!